tema cannabis. Det er veldig artig å se så mange her. Det er ja, veldig gøy. Cannabis blir jo mer og mer populært rundt om i verden, og med globalisering så har det blitt lettere å flytte rusmidler over landegrenser. Mange land har valgt å møte denne problematikken med legalisering. Noen har kanskje en store summa på det her. Flere har hatt utfordringer. Mange norske partier har vært ganske avventende i spørsmålet, og det virker ikke som debatten er særlig velkommen. Dette kom ganske tydelig frem i sommer, da Unge Venstre kjørte en legalize-kampanje, og ble hindret ved flere anledninger. Men vi mener dette er en riktig problemstilling, og ønsker i kveld å stille spørsmålet hasj, yay og nei. Og jeg vil bare poengtere da at selv om debatten heter hasj, yay og nei, og begrepet kan bli brukt litt om hverandre, så er det da egentlig cannabisprodukter det er snakk om i hovedsak. Debatten vil vare i ca. 1,5 time. Det vil være en pause etter sånn 40-50 minutter, der man kan handle i baren og sånt. Og så etter pause vil det være mulighet for publikum å stille spørsmål til debattantene. Så det kan dere begynne å tenke på allerede nå. For å debattere dette har vi i kveld fått med oss Sondre Hansmark fra Unge Venstre, leder i Unge Venstre, og Simen Bondevik, leder i Viken KrFU og styremedlem i KrFU. Så da skal vi bare starte med at de begge skal få holde et kort litt innlegg, og da tenker jeg vi kan starte med deg, Sondre. Tusen takk for det. Jeg tenkte jeg i dette innlegget skal snakke litt, jeg skal prøve dere tre gode grunner til hvorfor man burde legalisere og regulere cannabis. Fordi at krigen mot narkotika og forbudet mot cannabis, det har ikke fungert. Og den første grunnen, det handler om at forbudet, det gjør cannabis farligere enn det trenger å være. I dag så kan du bare kjøpe cannabis på det svarte markedet. Der finnes det ingen åpningstider, salgsbegrensninger, skatter og avgifter. Det er ingen som ber om legitimasjon, og det er ingen som kontrollerer hva disse stoffene inneholder. Og det blir litt for fritt, selv for en liberaler som meg. Og jeg mener at det er bedre om salget regulerer, sånn at vi kan få det inn i kontrollerte former. Den andre grunnen, den handler om at forbudet, det bidrar til å finansiere kriminell virksomhet og terror. På grunn av den globale forbudslinjen så er det i all hovedsak kriminelle nettverk og terrororganisasjoner som produserer og distribuerer cannabis. Og konsekvensene er at produksjonslandene og transittlandene, spesielt i Latin- og Mellom-Amerika, ødelegges av krigen mot narkotika. Og ikke minst vil jo også en legalisering og regulering her i Norge være med å strupe inntekter til det kriminelle nettverk, sånn at de får mindre penger og sånn at politiet kan bruke ressurser på andre ting. Og det tredje, det handler om at legalisering og regulering, det fører til at de som ruser seg, de slipper å oppsøke et kriminelt nettverk for å få tak i den rusen. I dag så funker det sånn at hvis du skal ha tak i cannabis, så må du for eksempel dra på Grønland i Oslo, der som jeg bor akkurat nå. Og der er ikke det sånn at de som pusher på deg bare sier seg fornøyd så lenge du har kjøpt cannabisen. De vil jo gjerne prøve å få deg inn på et avhengighetsspor, få deg til å pushe narkotika. Mens måten vi for eksempel har regulert alkohol på i Norge, gjør at det ikke er et problem man møter der. Det er for eksempel ikke sånn at hvis du går inn på Vinmonopolet, plukker med deg en flaske vin og kommer i kassen, så spør ikke hun som sitter der, du skal ikke ha en flaske sprit i stedet for. Og det er nettopp sånn det svarte markedet fungerer. Venstre har jo fått gjennomslag for at vi skal gjennomføre en rusreform i Norge. Det betyr at vi skal avkriminalisere bruk og besittelse av narkotika og cannabis. Det er et kjempeviktig gjennomslag, for det tar stigmaet vekk fra folk som bruker rus, og gir dem hjelp i stedet for straff. Men hvis vi skal få bukt med alle de andre problemene, at det er kriminelle nettverk som tjener seg rike, at vi ikke aner hva de narkotiske stoffene inneholder, så må vi ha sterkere skyts til, og da må vi regulere og legalisere cannabis. Ja, takk for det. Da kan du få lov. Jo, aller først vil jeg si det er veldig, veldig hyggelig å være her. Tusen takk for invitasjonen og at dere arrangerer en så spennende og dagsaktuell debatt. Og når vi i denne debatten om legalisering av cannabis, så er det aller viktigste spørsmålet for meg og KrFU, hva kan vi gjøre for å unngå at mennesker blir avhengig av narkotika? Og så tenker dere kanskje at å prøve cannabis en gang, eller hasj en gang, det er ikke så skadelig, men den harde realiteten er at forskning viser helt entydig at cannabis gjerne blir en slags inngangsnøkkel til tyngre og mer avhengighetsskapende stoffer. Og dersom vi legaliserer, ja, så er det helt åpenbart at flere kommer til å prøve cannabis.
For da sier vi som samfunn at dette er greit, og vi lovliggjør bruk av et nytt rusmiddel. Økt tilgjengelighet, det fører til økt bruk. Og rusproblemet, det blir ikke noe mindre av legalisering. Nei, tvert imot, jeg tror det ville blitt mye større. Og akkurat derfor så har vi sett i det siste og gjennom de siste årene stadig flere politimestre som går ut og advarer sterkt mot å legalisere. Og jeg synes vi skal høre på politiet og alle andre fagmiljøer som advarer mot konsekvensene av en legalisering. Og jeg og KrFU er derfor og av mange andre grunner som vi sikkert får tid til å snakke om i denne debatten mot å legalisere cannabis. Men så er det likevel noe jeg vil påpeke. Noe som KrFU og jeg er helt enige med Sondre og Unge Venstre. De som er avhengig av narkotika, de trenger hjelp og ikke straff. Dette er mennesker i en ekstremt sårbar situasjon. Og de er ikke kriminelle mennesker. Og da mener jeg at vi møter dem bedre, at de blir møtt bedre i helsevesenet enn av politiet. Og derfor så er vi for deler av rusreformen, og vi er for at ansvaret for ruspolitikken skal flyttes fra justisfeltet til helsefeltet. Og vi støtter en såkalt depenalisering, som veldig enkelt forklart er en slags mild avkriminalisering. Og så mener jeg at det aller viktigste vi kan gjøre, det er å forebygge bruk og misbruk. Og det er det jeg mener at samfunnsdebatten primært burde handle om. Så påstander som at cannabis ikke er så farlig, at det ikke spiller en stor rolle, har liksom fått sette seg litt, og det synes jeg er veldig, veldig skummelt. For det er farlig. Cannabis virker sterkest på unge mennesker, og det er kanskje de som er mest nysgjerrige og lysten på å prøve. Det kan forandre strukturen og funksjonen til viktige hjerneområder, og i tillegg så kan det føre til en rekke psykiske problemer. Deriblant psykose, hvis dette er noe som ligger eller er i arven fra før. Og det er noe man ikke vet før man bruker det. Ruspolitikk, det er ikke bare lett. Det er mange hensyn som må tas og veies opp mot hverandre. Både hensynet til den rusavhengige, til folk som bare røyker litt på fest, og samfunnet som helhet. For meg og KrFU så er det aller viktigste i denne debatten hensyn til de som virkelig sliter. Den svakeste part i denne saken, og det vil jeg si, er de rusavhengige. De må få hjelp i stedet for straff, og vi må unngå at flere blir avhengige, og derfor er ikke legalisering veien å gå. Da gir vi alle sammen en åpen vei, som mest sannsynlig vil føre til tyngre stoffer og avhengighet på sikt. Ja, takk for to gode innlegg. Da har jeg første spørsmål. Da kan du få lov å spørre først. Hva er grunnen til at cannabis ennå er ulovlig i Norge i dag? Ja, det er et veldig godt spørsmål. Det har jo egentlig handlet om at ruspolitikken i Norge, og egentlig hele verden, har vært basert på moralisme og ikke kunnskap. Jeg mener at grunnen til at man har forbudt cannabis er at fordi man har et masse politikere som mener at det er farlig, derfor bør det også være forbudt. Og det er en type tankegang som vi ikke bruker på så mange andre områder i samfunnet. Bilkjøring er farlig, det er fortsatt ikke forbudt. Der prøver vi å regulere det på en god nok måte. Vi har fartsgrenser, vi har autovern, du må ta sertifikatet for å kjøre en bil for å få dine trygge rammer. Alkohol er kjempefarlig, men det er ikke forbudt. For da har vi vinmonopol, vi har skatter og avgifter på alkohol, vi sjekker aldersgrenser. Og man har jo også prøvd for eksempel under forbudstiden i USA og til dels i Norge å se hva som skjer hvis man forbyr alkohol. Og da ser vi mye av de samme konsekvensene som dagens ruspolitikk fører med seg i dag. Under forbudssiden i USA så ble det billigere å kjøpe alkohol. Man ante ikke hva disse flaskene inneholdt. Ofte var det tresprit, som er kjempefarlig for folk å drikke. Og de kriminelle nettverkene bak tjente seg søkkrike på ulovlig salg og distribusjon. Og jeg mener at alle de rasjonelle, logiske elementene taler for at man burde gjøre noe med dagens ruspolitikk. Og jeg er litt lei av å sitte i debatt etter debatt med KrFU. Og høre de messe om at det viktigste vi gjør i ruspolitikken, det er å sørge for at det fortsatt er forbudt. Når man hvert eneste år har 260 overdosedødsfall, det er 11 000 sprøytenarkomaner i Norge, de lever i fattigdom, sykdom, utenforskap, samtidig som vi finansierer kriminelle nettverk og terrorvirksomheter verden over. Og da liker jeg å sette meg ned og snakke om hvordan kan vi løse disse enorme problemene. Og disse problemene mener jeg vi kan løse ved, for eksempel sånn som det er gjort i Portugal, avkriminalisere, sånn som vi skal gjøre i Norge. Der gikk overdose dødsfallene ned. Vi kan gjøre sånn som de gjør i Colorado og Kanada, hvor man får cannabis inn i regulerte former, som sørger for at det blir tryggere for folk å bruke.
Så nej, jag tror det är sån summa summarum. Jag tror det är förbjudet för att politiker ska törra och sätta sig ner och se på hur kan vi sørge för att det att bruka rus ska vara tryggest möjligt istället för att man bara satt på de moraliska argumenten för varför man menar det fel att bruka. Tack. Då ska du få samma frågsmål. Varför är cannabis olovlig i Norge idag? Alltså jag vill ju säga si, lite motsatte av det Sondre här påstår. Jag vill ju säga si att det är nettop fordi vi har baserat ruspolitiken vår på kunskap. Och så syns jag är enig i mycket av problembeskrivelsen som Sondre kom med här, alltså knutet till överdos, dödsfall och andra ting, men jag är inte enig att lösningen är att legalisera. Det blir lite för enkelt. Jag tror vi gör det bättre genom en rusreform som Venstre har fått med och som KrF också ställt sig bak till slut och en avkriminalisering för exempel. Och så syns jag också där du lägger ett väldigt rart premiss för hela debatten, för är du inte enig med mig i att ökad tillgänglighet det förer till ökad bruk? Og rusproblemet blir ikke noe mindre ved at vi legaliserer. Altså, i Norge i dag så er det sånn at det kun er 1,7% av befolkningen som har brukt cannabis de siste 30 dagene. Og da er det sånn at vi i KrFU, vi har stilt oss i denne saken på lag med politiet, med helsevesenet, med alle seriøse fagmiljøer, som sier at målet må være at færrest mulig bruker narkotika. Og legalisering vil jo føre til det helt motsatte. Det vil jo føre til at flere prøver det ut, og det synes jeg jo er ganske åpenbart. Er ikke det, er du ikke enig i at det er et problem? Nei, men så man har jo ingen grunnlag for å si det i det hele tatt. Men jeg kan være enig i at økt tilgjengelighet fører et økt bruk. Men det er jo nettopp derfor at jeg ønsker å ta kontroll over det uregulerte salget i dag. I dag så er jo rusmidler og cannabis tilgjengelig på nesten et hvert gatehjørne. Det er veldig mye enklere for meg å stikke ut på gaten en søndagskveld klokken 8 og få tak i en joint, enn det å få tak i en flaske øl. Og det er jo fordi at vi har bestemt at alkohol skal vi regulere på en streng måte. Mens narkotika i dag er tillatt for alle. Fordi at den som selger på et gatehjørne driter jo den som kjøper er 14 eller 24 år. Det spiller ingen rolle for den som dealer. Og så er det jo sånn at hver fjerde nordmenn har prøvd cannabis. Det er blitt ganske vanlig etter hvert. I Oslo så er talene ganske mye høyere. Og selv om jeg er enig i at bruk av cannabis er farlig, det er en fare forbundet med bruk av et hvert rusmiddel, så må vi spørre oss selv, gjør dagens forbudspolitikk det farligere enn nødvendig? Og det mener jeg at de gjør. Du nevnte Colorado til at de har gått inn for en legalisering. Så har jeg vært og sjekket litt statistikk, og de topper nå forbruket i USA, og de har hatt økt bruk, også i aldersgruppen 12-17. Sånn at det er ikke alltid. Altså at man ser at økt tilgjengelighet kan overgå aldersgrenser. Men dette er feil. Colorado ligger under gjennomsnittet når det kommer til bruk av cannabis for de som er under 18. Og der har det gått ned siden de legaliserte. Det som skjedde i Colorado var at når du legaliserte det, så var det en liten økning i bruken, mens for de som var under 18 så gikk det ned. Og det ser man ofte i andre land som gjør noe med ruspolitikken, for eksempel Uruguay eller Kanada. Så ser man en liten økning i rusbruken akkurat når det blir legalisert, og så stabiliserer det seg på det nivået som det var før. Men så må man stille spørsmålet, hvis folk da velger å bytte ut litt alkohol med cannabis, som man for eksempel har gjort i Colorado, er det så veldig dumt egentlig? Alkohol, og dette er de fleste forskere enige om, er ekstremt mye mer skadelig enn å bruke cannabis. Vi skal komme tilbake til det. Mm. Hadde du ja, altså Sondre har rett i en ting her med faktaen, og det er at i Colorado, USA, hvor man legaliserte det, så gikk bruken blant de som var under 18 år, den gikk litt ned. Men for alle andre aldersgrupper, alle over 18, alle uansett hvilke aldersgrupper du velger ut, så økte den. Og det var også en ganske kraftig i starten. Det var ikke en liten økning, det var en ganske kraftig økning. Også til dette du snakker om, vi må liksom ta makten bort fra kriminelle miljøer. Altså, kriminelle miljøer, de vil uansett fortsette å selge narkotika. Det viser erfaringer, ja, fra blant annet Colorado, USA. Og Uruguay har også fått store problemer med narkotikakriminalitet etter at landet legaliserte hasj i 2013. Og så alkohol er en lovlig vare både i Norge og resten av Europa. Og likevel så tjener kriminelle baner gode penger på å smugle alkohol. Tobakka er også lovlig. Likevel er 20% av røykepakkene som er her i Norge kommet ulovlig inn i landet. En legalisering av narkotika, det krever regulering, men kriminelle miljøer vil aldri la seg regulere. Og ikke alle stoffer vil bli legalisert, og dermed vil kriminelle fortsette å drive kriminell virksomhet med de sterkeste stoffene. Og det vil også alltid være et marked for cannabis-salg som ikke kan fanges opp ved en legalisering.
For eksempel et marked som retter seg mot dem som ikke gamle nok til å få kjøpt hasj og marihuana og andre narkotiske stoffer lovlig. Så på en måte, selv om vi legaliserer det, så fortsatt den organiserte kriminaliteten bak dette et kjempestort problem. Det viser erfaringene fra Colorado, fra Uruguay og fra flere andre land som har legalisert cannabis. Jeg beklager hvis jeg har kommet med feil tall. Det ligger da litt forskjellige tall ut på internett. Det kan være at mine var litt eldre. Før vi går videre vil jeg bare at vi skal legge litt kompromiss med og spørre deg. En legalisering, da tenker dere at cannabis skal selges på da vinmonopol eller butikk på samme på lik linje med alkohol. Mm. Det synes jeg egentlig ikke at en politiker skal svare på. For jeg synes at problemet med ruspolitikken at den har vært basert på hva politikere tror og føler og tenker i stedet for det fagfolk mener riktig. Nei. Og jeg mener at når vi får gjennomslag for å legalisere og regulere cannabis, og få sovet andre stoffer som vi også ønsker, jeg mener ikke at det skal være forbudt å putte noe i kroppen sin. Og jeg mener at uansett hva du putter i kroppen din, så skal du få hjelp og ikke straff. Er du åpen for å legalisere andre rusmidler også? Ja, selvfølgelig. Vi skal legalisere det meste. Men så er spørsmålet, hvordan regulerer man tilgangen til dette? For det prinsipielle spørsmålet er sant, skal vi straffe noen for å putte noe i kroppen sin? Som bare skader seg selv. Der mener jeg svaret nei. Vi straffer ikke folk med andre problemer. Vi straffer ikke folk med spiseforstyrrelser, med gamblingproblemer, med alkoholproblemer, men vi straffer folk som bruker narkotika. Men så mener jeg at jeg vil sette ned en gruppe med forskere som skal se på hvordan kan vi regulere tilgangen til forskjellige rusmidler på en tryggest som mulig måte. Og et eksempel også, på en måte å regulere rusbruk på, det det som kommer neste år som heter heroinassistert behandling, som Venstre fikk gjennomslag for. Som betyr at hvis du tung heroinavhengig, så kan du oppsøke legen din og få hjelp til å sette dosen. Det en måte å regulere narkotika på, i stedet for at de må oppsøke det på gaten, putte skittende stoffer i kroppen sin, gjerne drive med vinningskriminalitet for å få lov eller få råd til å bruke disse stoffene, så er det en måte å regulere på. Og sånn vil jeg at vi skal gå gjennom alle typer rusmidler som folk bruker i samfunnet i dag. Se på hvordan skal man regulere cannabis? Skal det selges på Rema 1000? Skal det selges på Vinmonopolet? Skal aldersgrensen være 18 eller 20 år? Hvor høy skal skatten og avgiftene være på dette? Og jeg mener at i all hovedsak er et faglig spørsmål som vi må se nærmere på. Er du åpen for medisinsk bruk av cannabis, du og KrFU? Vi er åpne for medisinsk bruk i noen tilfeller, men at man primært bør prøve å finne andre løsninger. Men jeg har lyst til å svare på en ting som Sondre sa i stad. Og jeg synes det er veldig underlig måten du snakker om, på en måte, at politikere vet ikke. Altså, det er politikeres oppgave å bestemme ting og legge føringer for hva slags samfunn vi ønsker. Og jeg mener at når du Unge Venstre foreslår å legalisere cannabis, og kanskje de fleste andre stoffer i tillegg, så mener jeg at du må ha et mer konkret svar på hvordan man skal gjøre det. Vi kan ikke bare vedta å legalisere det, og så sette ned en gruppe med masse eksperter. Og hva slags eksperter er det egentlig du bruker? Fordi du sier at alle fornuftige faglige råd på en måte sier at man bør legalisere cannabis. Men politiet, helsevesenet og forskningen og erfaringene fra andre land sier jo at legalisering av cannabis er skadelig. Altså, hvis ikke politiet og helsevesenet her i Norge er troverdig nok faglig råd for deg, så lurer jeg på hva er de faglige rådene på en måte du legger til grunn? Altså, det er i hvert fall ikke politiet. De kan jo ingenting om rusbruk. De kan jo ingenting om narkotika. Er det noen som ikke skal bestemme over ruspolitikken, så er det politiet. De la ut en melding på Twitter for ikke så lenge siden, hvor de skrev «Vi fant en jente sovende på gaten, hadde tatt overdose, ble sendt i varetekt». Det er sånn politiet behandler folk som bruker rus. Og så skal de få være autoriteten på hva man skal gjøre med ruspolitikken. Det synes jeg er helt feil. Og så er det ikke sånn at helsevesenet, som en stor abstrakt enhet, har sagt at det å legalisere cannabis er feil. Det finnes masse forskning som tyder på at det er det riktige å gjøre. FN har for eksempel anbefalt alle medlemsland å avkriminalisere bruken og besittelsen av narkotika og cannabis, fordi man ser at skadekonsekvensene er så enorme. Og jeg skal gjerne høre på forskning. For eksempel de som har David Nutt, som er professor borte i Storbritannia, som har rangert da, skadevirkningen på alle kjente, eller de fleste kjente narkotiske stoffer, som viser det at alkohol, dritfarlig. Tobakk, dritfarlig. Og helt ned på listen, det som er minst skadelig, der finner man cannabis, LSD, katt, sopp. Og det eneste grunnen til at dette har vært forbudt, er jo fordi at politikere har basert standpunktene sine på en slags moralisme, og gjerne kristenmoralisme. Og jeg mener at i stedet for, så skal man se på hva er skadekonsekvensene
av å bruke ulike typer rusmidler, og så skal man regulere tilgangen til de etter hvor farlig det Ja, en kort, kort poeng. Altså, hvordan politiet løste denne saken med at de satt personen i varetekt, som de skrev på Twitter. Altså, jeg er enig i at det er ikke sånn vi skal behandle de som har tatt en overdose, men grunnen til at politiet har gjort det på den måten er jo den politikken som Stortinget har vedtatt. Og der har jo de rødgrønne som styrte før vi fikk et regjeringsskifte, har jo på en måte hatt en veldig stram linje i politikken, og noen har fått det har jo pinet det KrF også hatt. Ja, men hør da, for vi er jo for en mild avkriminalisering, fordi vi mener at man skal møtes med hjelp i stedet for straff, og det er jo glad for at vi nå tar ruspolitikken i den retningen, men jeg synes legalisering er å gå litt for langt. Men altså, KrF har stemt mot et hvert tiltak som er skadereduserende for rusbrukere. De stemte mot sprøyteutdeling i fengsler. De stemte mot legemiddelassistert rehabilitering, som gjør at mange som er avhengig av heroin kan få hjelp i stedet for straff. De stemte mot brukerrommene i både Oslo og Bergen. Og de stemmer mot tiltak på tiltak som vi vet gjør det mindre farlig for folk å bruke narkotika. Og argumentasjonen deres er jo at vi må ikke sende et signal om at narkotika er greit. Vi må stå fast på at narkotika er forbudt. Men det har jo ført til at KrF og KrFU gang på gang setter foten ned og står i veien for tiltak som redder liv. Ja, et spørsmål til deg. For de veldig mange studier, kanskje de aller fleste, viser jo at alkohol kan være mer skadelig for deg selv, og i hvert fall for omstendighetene dine. Er det egentlig så farlig hvis folk bytter ut alkohol med cannabis? Nei, men problemet er jo at man vil jo ikke, altså man vil ikke bytte ut alkohol med cannabis. Vi vil jo tillate enda et nytt rusmiddel som har litt mer uante effekter. Også, det har en påvirkning på hjernen. Vi har ikke nok kunnskap til å vite akkurat hvordan det vil påvirke for eksempel hjernen. Det har en mulighet for at man kan oppleve psykose og andre ting. Og hvis det hadde vært sånn at, at hvis vi tillot cannabis, så skulle vi forbydde alkohol, er en ting. Men det er jo ikke det som skjer. Vi kommer jo til å tillate enda et rusmiddel, så jeg er jo ikke enig i at dette blir å bytte ut noe. Dette blir å innføre enda et tillegg som blir dyrt for samfunnet og skadelig for samfunnet, og jeg synes det ville vært en skummel retning å gå og tillate enda mer. Altså, jeg mener det ville vært et folkehelsetiltak hvis folk byttet ut alkohol med cannabis, og det gjør man også noen steder. I Colorado så går bruken av alkohol ned, samtidig som at bruken av cannabis går litt opp. Og så er jeg jo enig i at, la oss si at vi hadde bodd på en jordklode hvor det ikke fantes noen andre rusmidler enn alkohol. Og så kom det noen grønne marsboer og spurte, vil dere importere et stoff til jordkloden som kommer til å ødelegge livene til tusenvis av mennesker? Så tror de fleste ville vært fornuftige og sagt nei. Men Simen og KrFU later som at det er ingen som bruker cannabis allerede i dag. Og når vi vet at hver fjerde nordmenn har prøvd cannabis, og at det etter hvert har blitt ganske vanlig for unge å gjøre det, så må vi ta det problemet på alvor. Vi må ta det problemet på alvor, at det er masse folk som bruker det, at de pengene går til kriminelle nettverk, og ikke minst at av og til så kan man jo lese i avisen at det er en eller annen kid som har måttet bøte med livet fordi at han eller hun har prøvd cannabis. Men da er det ikke vanlig cannabis vi snakker om. Da er det syntetisk cannabis, som ofte kan være opp til 1000 ganger sterkere enn den naturlige. Men man har i dag ingen måte å vite hvilke type rusmidler man får på det svarte markedet, for det er ingen som kontrollerer og sjekker hva disse stoffene inneholder. Og jeg tror at hvis vi skal hindre at unge, sårbare mennesker må bøte med livet for at de har tatt noen uheldige valg i livet, så må man også få dette inn i kontrollerte former. Ja, altså, på det du sier at hver fjerde nordmann har prøvd, jeg vet ikke helt hvordan statistikken er fra, men i hvert fall det som er helt nytt tall er at i løpet, altså man hadde en undersøkelse, man spurte ganske mange, og i løpet av de 30 siste dagene er det kun 1,7% som har brukt cannabis. Og så synes jeg også, du snakker på en måte veldig om når mange bruker det som om det er et problem, og jeg er helt enig at det er et problem, men det er jo ikke løsningen å tillate det. Altså for meg er det ganske åpenbart, og ikke bare for meg, men erfaringen fra Colorado, som du er glad i å snakke om, fra Uruguay, fra alle andre land som tillater det, så er det jo flere som bruker det. Og det er gjerne en vei inn i avhengigheten, vei inn i å prøve tyngre stoffer, og det er jo det cannabis er. Det er ikke bare at man prøver cannabis en gang, nei, det er på en måte en veldig sånn døråpner til å tørre å prøve flere tyngre stoffer, og det synes jeg altså, er litt skummelt. Det er like mye et gateway drug som det er øl, eller kaffe, eller sigaretter, men problemet som jeg snakket om innledningsvis var at når du må oppsøke disse kriminelle nettverkene for å få tak i rusen, så blir du sluset inn i et miljø som gjør at du stadig får pushet stadig sterkere stoffer på deg, og at du gjerne blir tvunget til å deale. Men nå kommer en utfordring tilbake da, for at jeg har prøvd noe,
og snakke om de tingene som jeg mener gjør ruspolitikken bedre. Og det eneste KrFU klarer å si at nei, det må fortsatt være forbudt fordi det farlig å bruke narkotika. De klarer jo ikke å ta den utfordringen på alvor. At man har 260 overdosedødsfall hvert år. At ungdom må bøte med livet fordi at de får feil stoffer i kroppen. At man har 11 000 sprøytenarkomaner i Norge som lever i fattigdom og sykdom. Hvordan skal vi løse det problemet? Min løsning er å ta kontroll over det svarte, uregulerte markedet. Sørge for at de menneskene som trenger det får helsehjelp og ikke straff. Det mener jeg et mer verdig liv da, for mange av de menneskene som lever livet sitt i et rushelvete hver eneste dag. Ja, altså KrFU er jo enig med, som jeg sa innledningsvis, vi er enige med Unge Venstre i ruspolitikken i en ting, at mennesker som sliter med avhengighet, rusmisbrukere, de skal bli møtt med hjelp, ikke straff. Og da mener jeg at deler av rusreformen er et skritt i riktig retning, men grunnen til vi stemte imot den var at vi mener det er enkelte momenter som går for langt. Vi er for det som heter en depenalisering, som jeg allerede har nevnt, og så må vi sikre at politiet får bedre kompetanse på dette og endre fokuset fra å sette folk inn i arresten eller i varetekt når de har tatt en overdose, men at man heller får helsehjelp. Så KrFU er altså for å flytte hele dette feltet, ligger jo under justis. Vi er for å flytte det over til helse, fordi vi mener at det er der de som sliter får en best oppfølging innenfor helsevesenet og ikke hos politiet. Det er jo hovedsakelig en cannabis-debatt i dag. Det har blitt mye andre rusmidler også, men spørsmålet deg, Simon, synes du det er rettferdig at cannabis nå i dag, ja, det behandles jo på veldig mange måter som andre narkotiske stoffer, som for eksempel kokain og da heroin og andre ting som man kan være enig om er mye mer skadelig. Synes du at det burde vært et større juridisk skille på cannabis og de andre stoffene enn det i dag? Nei, altså, vi er jo ikke for å legalisere noen av de narkotiske stoffene. Altså, uansett hvilken narkotisk stoff det er, så mener vi at på en måte det er et skritt i feil retning i politikken, så vi vil på en måte ikke ha noe større skille på det i hva vi på en måte lovgjør, men vi er for å avkriminalisere alt, fordi vi mener at folk som sliter, de skal bli møtt med hjelp og ikke straff, og da er det viktigste er ikke hva man på en måte, akkurat hvilke stoff man bruker, men at man får den oppfølgingen man trenger etter man har brukt stoffet, uansett hvilket stoff det er snakk om. Så vi vil på en måte ikke ha noe større skille, og det er vanskelig å definere alle forskjellige rusmidler som også brukes. Tror du at å legalisere cannabis kan være en mulig åpner for at også andre stoffer kommer til å bli legalisert i fremtiden? At hvis, med å si ja til cannabis, så kan man også si ja til andre virusstoffer? Jeg håper det. Og nå skal man jo avkriminalisere bruk og besittelse av ikke bare cannabis, men også for eksempel kokain og heroin. Og jeg håper jo også at vi kan begynne med å legalisere og regulere cannabis, men jeg vil også at det skal gjelde andre stoffer. Og jeg synes faktisk at det er viktigere å begynne med andre stoffer. Fordi de aller fleste i dag som bruker cannabis klarer seg ganske ålreit. Men hvis du går for eksempel i de tyngste rusmiljøene i Oslo, i Brugata, som er der rusmiljøet holder til nå, og spør de menneskene hva de syns om dagens politikk, hvor politiet står der dag inn og dag ut og ransaker lommene deres og bøtelegger dem og viser dem bort fra gateplanen, så tror jeg de vil være veldig enige at det de trenger, det er god helseoppfølging, og ikke at politiet skal komme der og straffe dem. Og det handler rett og slett ikke om at, det handler ikke om at jeg vil at folk skal bruke kokain og heroin. Og det er jo ikke en forutsetning. Det er ingen som har lyst til å bli avhengig av heroin, eller ingen som har lyst til å bli avhengig av kokain. Men noen folk har rett og slett snublet i livet, vært litt uheldige. Sjansen for å bli heroinavhengig, den er 46 ganger større hvis du har vært utsatt for traumer i barndommen din, enn hvis du ikke har vært det. Dette er ikke et selvstendig valg som folk tar på egen hånd. Dette er betinget av veldig mange ting som skjer rundt deg. Og jeg mener at når vi har sviktet disse menneskene gang på gang i oppveksten, dette er folk som gjerne ikke trivdes på skolen, som ikke har fått seg en god jobb, som ikke har noen heldig oppvekst, og i tillegg så skal vi kaste dem i fengsel for at de har et rusproblem når de blir voksne, det synes jeg ikke vi skal gjøre, og det tror jeg rusmiljøet er ganske enig med oss. Ja, for du... Nei, altså jeg vil heller ikke kaste folk i fengsel. Jeg synes jeg har gjort det ganske klart gjennom hele debatten at vi er for å flytte ansvar over til helse. Jeg skal ikke gjenta det for tiende gang. Du sa depenalisere. Det betyr også at man skal kaste det i fengsel fortsatt. Det betyr for eksempel å senke straffen fra 3 til 2 år. Det er en depenalisering. Jeg mener man skal fjerne straffene. For jeg synes ikke at folk som har en sykdom og har en rusavhengighet skal kastes i fengsel. Nei.
Men jeg helt enig i prinsippet at vi ikke skal kaste rusmisbrukere i fengsel, og det på en måte det overordnede målet med regjeringens ruspolitikk, som vi begge våre partier sitter i regjeringen. Men så mener jeg også at politiet må fortsatt ha noen virkemidler, og det på en måte hovedforskjellen mellom Unge Venstre og KrFU i dette spørsmålet. Unge Venstre mener at man skal ta fra politiet alle virkemidler, at vi skal åpne opp for cannabis og sterkere stoffer, mens vi i KrFU vi mener at ja, man skal møtes med hjelp og ikke straff, og det tror jeg de fleste er enige i. Men så mener vi at, som du sa selv i stad, så sa du at du vil ikke at folk skal bruke det, og da blir det litt rart for meg hvorfor du vil legalisere det, fordi det er jo ganske åpenbart at legalisering vil føre til økt bruk. Jeg vil ikke at folk skal spise sjokolade heller, eller for mye mettet fett, men det betyr ikke at vi skal forby det. Jeg tror folk skjønner at det er farlig, men så er ikke det alle som klarer helt selvkontroll. Og så har vi likevel gjort noen ting for å regulere det, sant? Vi har for eksempel sukkeravgift, som ikke alle er så glad i, så sørger for at folk skal spise litt mindre sukker enn de gjør nå. Så det handler selvfølgelig ikke om at jeg vil at folk skal bli heroinavhengige. Men man må jo spørre seg selv, sant? Vi vet at heroin er kjempefarlig, det er det ingen tvil om. Men hvis heroin er så farlig, så gjør dagens ruspolitikk det så farlig. Fordi at man aner ikke hva disse stoffene inneholder, det kan godt være rottegift i den heroin man setter i kroppen. Det som er dagens lille rus, det kan fort være morgendagens overdosedødsfall. Og jeg ønsker mer slett en måte vi kan regulere dette her, som gjør livet tryggere for de som sliter med rusavhengighet. Men som Simen nevnte tidligere, så har jo cannabiseffekter som kan variere fra bruker til bruker, og særlig da på unge mennesker, kan det påvirke psyken ganske mye. Mm. Og det her er jo ting man vet veldig lite om, kanskje i forhold til alkohol som man har prøvd brukt lenge. Og så er det jo sånn at selv om man setter en aldersgrense, som man for eksempel har gjort på alkohol, så er det jo ikke alltid at folk venter dem er 20 år før de har sin første shot tequila. Hva tenker du om den utfordringen? Helt enig. Jeg har ingen behov for å debattere skadevirkningen av cannabis. Det kommer ganske mange folk bort til meg og forteller om hvilken herlig frelse cannabis er, at det kan kurere alt fra kreft til depresjon. Jeg er ikke så veldig sikker på det. Det er et farlig rusmiddel som kan ha ganske store konsekvenser for de som bruker det. Men jeg mener at dagens politikk gjør det unødvendig farlig. Og når man allerede ser at på videregående, hvis man spør videregående elever i Oslo i dag, så er det vel sånn halvparten av de som går på VG3 har prøvd cannabis. Så dette er jo allerede noe som unge folk bruker i ganske stor grad. Og jeg mener rett og slett at vi må forholde oss til det samfunnet vi har i dag. Ikke drømmesamfunnet til KrFU, hvor ingen bruker narkotika, alle driter regnbuer og rir på enhjørninger. Sant? Folk bruker rusmidler. La oss forholde oss til det. La oss sørge for å gjøre livet tryggest mulig for de som sliter med rusproblemer. Ja, jeg er også inne at vi må forholde oss til realitetene, og målet til KrFU i hvert fall er at bruken skal ned, og da synes jeg jo det er rart å på en måte tillate noe. Jeg mener jo at det er ganske åpenbart at hvis vi tillater det, så vil det bli en økt aksept, økt tilgjengelighet, og flere kommer til å bruke det. Og da blir også veien til tyngre stoffer mye mer åpen, og mange av stoffene er jo veldig avhengighetsskapende. For forskning.no hevder jo da at veldig mange ungdommer i Oslo bruker cannabis, og at de får kjøpt det her av venner og folk i skolemiljøet sitt. Og at det her da ofte kan bli en vei inn i kriminaliteten for veldig unge mennesker. Mm. Tenker du ikke du at vi kan få mindre av det her med å ha et regulert selv? Jo, altså selvfølgelig hadde vi legalisert det, så hadde vi blitt færre kriminelle fordi det hadde ikke vært ulovlig. Altså det, sånn sett er det jo ganske åpenbart. Men jeg mener det blir litt for enkelt da, å si når vi har det jeg mener er et samfunnsproblem, at folk bruker narkotika som er ulovlig, så blir det litt enkelt å si at den eneste måten å løse det på er å tillate det. Jeg mener heller vi må sette inn andre tiltak. Ja, selvfølgelig skal ikke rusmisbrukere straffes, de skal få hjelp. Men så mener jeg likevel at det blir enkelt å si at når vi har et problem, når noen ikke følger en lov, uansett om det er en av fire eller 1,7% som de tallene jeg sitter på viser, så mener jeg det blir litt enkelt å si at løsningen da er å tillate det. Det er ikke sånn for hvert eneste problem vi har møtt opp gjennom tidene i Norge og rundt omkring i verden, så er løsningen bare å fjerne en lov fordi det er utfordrende å få folk til å følge den. Hvis vi skulle brukt den logikken, da kan vi begynne å snakke om veldig mange andre lover som vi også burde fjernet. Men nå er det jo sånn at det er veldig enkelt å få tak i det, for eksempel i Oslo, og det er veldig enkelt for unge mennesker. Og det kan legalisering ikke er løsningen, men har du noen andre tiltak du ønsker å få på plass?
Ja, altså, jeg har jo allerede nevnt det, altså depenalisering. Vi vil at politiet skal, beholde noen virkemidler, men at man ikke skal bli satt i fengsel, men at det fortsatt ikke skal være lovlig, sånn at færrest mulig bruker det. Og så ønsker vi å bevilge mer penger til at man får litt utvidet kompetanse på dette, også innenfor helsesektoren. Fordi der mener jeg jo at helsesektoren i Norge har sviktet over veldig lang tid. Fordi for det første har de jo ikke fått muligheten til å hjelpe, fordi man har vært opptatt av å straffe de i stedet. Så vi må også bygge opp bedre kompetanse i helsevesenet, sånn at det eneste, sånn at man ikke bare, på en måte, ikke bare skal prøve å redde noen når et problem først har skjedd, eller at en overdose først er tatt, men at man heller også kan bli bedre på å forebygge. Synes du det kunne vært lurt å først gå inn for å få mer kompetanse på feltet før man gikk inn for legaliseringen? Føler du at man kan nok til å gå inn for legalisering som det er nå? Nei, men jeg mener argumenten er der for å legalisere cannabis, men dette er selvfølgelig noe vi må jobbe mer med. Og det er jo derfor vi for eksempel både gjør noe på lovsiden, nemlig å sørge for at de som bruker dette ikke skal sendes i fengsel, og på omsorgssiden, som er vel så viktig, som sørger for at de menneskene som sliter med rusavhengighet, de skal møte et godt helsetilbud. Og så skjønner jeg liksom at Kåre Fyr har lyst til å være litt sånn poppis i denne salen og si at de også var med på rusreformen, men det er jo feil. Dette har skjedd på tross av KrF, ikke på grunn av KrF. Unge Venstre har snakket om at vi trenger en ny ruspolitikk i 30 år. Og det er først nå, de siste årene, at vi har klart å få med oss Stortinget på den endringen. Og de har stemt mot, som jeg nevnte i sted, alle de tiltakene som vi vet hjelper folk. For eksempel brukerrommet i Oslo i Bergen, hvor folk som har et heroinavhengighetsproblem, de kan dukke opp i dette brukerrommet, så får de lov til å sette sprøytene sine med kvalifisert helsepersonale til stede. Og det har aldri noensinne på verdensbasis skjedd et eneste overdosedødsfall i et brukerrom. Fordi at vi sørger for at det blir tryggere å bruke rus. Og så mener jeg, det skal være veldig kort, man må også skille mellom å redusere rusbruken, som KrF ønsker, og redusere skaden av det, som jeg synes er viktigst. For det gjør meg ingenting at folk bruker rus, så lenge de har et OK forhold til det. Mange av oss som sitter inne i dag, vi har et OK forhold til alkohol. De færreste har store problemer med det. De fleste av oss klarer å konsumere det begrensede mengder. Og sånn må vi også tenke om ruspolitikken. Det må være OK at folk bruker rus, men la oss gjøre alt vi kan for å få ned skaden av det, og spesielt de menneskene som må bøte med livet sitt. Ja, altså, det er riktig som Sondre sier at rusreformen, den er ikke takket være KrF. Altså, det var jo Venstre som kjempet den gjennom, så jeg skal ikke ta æren for den. Men jeg er jo her som representant for KrFU, og vi har jo vedtatt en mild avkriminalisering. Vi er jo for å flytte ansvar fra just i helse, og da håper jeg liksom vi som står litt på den linja i denne debatten kan heller heie hverandre litt frem i stedet for å bare prøve å tillegge hverandre motiver. Og så vil jeg si, som jeg har bestilt spørsmål om her, er om det er et problem at liksom folk prøver å ta seg en joint på fest, for eksempel, om det er det som er et problem. Nei, jeg mener ikke at det er et problem i seg selv, men konsekvensen av å legalisere kan likevel være ganske fatale, for det vil føre til at flere prøver det ut, og det viste forskningen at da åpner veien til tyngre og farligere midler, og at det kan være en begynnelse på et avhengighetsproblem. Så selv om det på en måte, det er jo ikke sånn at vi bare kan tillate folk å prøve det en gang, ikke sant? Da må man jo tillate det så ofte man vil, og det mener jeg er litt skummelt. Hvis vi er enige om at cannabis er ganske langt fra veldig mange andre tyngre stoffer som finnes der ute, tror du at man kanskje gjør det til et gateway-drug i en større grad enn det trenger å være om det hadde vært lovlig? Altså, jeg synes det er et veldig godt spørsmål. Jeg synes det er på en måte vanskelig å svare ja eller nei på det, og det synes jeg jo beskriver veldig mye av på en måte den situasjonen vi har rundt rus- og narkotikapolitikk i Norge i dag. Vi vet kanskje ikke nok, og jeg mener vi vet hvertfall ikke nok til å legalisere det meste som Sondre sa han ville. Så jeg mener at det er litt skummelt å gå en sånn vei når vi kanskje ikke har den kunnskapen vi trenger om veldig mange rusmidler. Ja, for meg, du nevnte jo forbudstida i USA tidligere. Og det er jo et poeng det at når noe først blir innført og blir en del av kulturen, så er det jo veldig vanskelig å gjøre det ulovlig igjen. Føler du at det kanskje er et stort skritt til at man ikke kanskje burde ha litt mer kunnskap på temaet før man går? Man har jo fått veldig mange blandet tilbakemeldinger fra andre land. Man har jo også sett mye problemer. Men vi skal ikke gjøre det ulovlig igjen. Det er litt av premisset. Fordi at vi vet at de rustiltakene som vi holder på å gjennomføre nå, og det som de har gjort i mange andre land, er med på å redde liv. Og man ser ingen sammenheng, sånn globalt sett, på om et land har strenge straffer og hvor mye rusbruk de har. Norge har for eksempel ganske strenge straffer for rusbruk.
Og vi ser at sånn, en av fire nordmenn har prøvd cannabis. Vi har 11 000 sprøytenarkomane. Vi topper overdosestatistikken i Europa, selv om vi har veldig strenge straffer for dette. Og på den andre siden så har du land som Schweiz og Portugal, som er mye mildere straffer, eller ingen straffer for å bruke rusmidler. Der man ser at rusomsorgen er bedre, overdosedødsfallene er lavere, de har færre per capita som er sprøytenarkomane. Så det er ingen direkte sammenheng her, og det må man huske på. Hvis premisset for denne debatten skal være at det å legalisere cannabis betyr at alle plutselig kommer til å sitte der inne med en joint og være høy hele tiden, så vil ikke være med på det. For det er ikke det som har skjedd i noen av de landene som har gjort den rusreformen. Vi vet at rusbruken i de landene som gjør liberalisering i ruspolitikken er ganske stabil. Man ser nedgang i rusbruken. Man ser at de som under 18 bruker mindre. Og så går det alt, i all hovedsak ganske fint. Det er ikke sånn at Canada eller Colorado har kollapset fordi at man har gjort andre grann ruspolitikken. Det går ganske bra, og ting kommer til å bli bedre etter hvert. Men, ja. Men du mener altså vi vet nok til å legalisere, og legalisere for alltid. Det er vi lyst til bak. Ja, men det, altså, det handler jo om at hvis man mener at rusavhengighet skal straffe seg, og hvis man mener at det å være syk og være avhengig av heroin skal straffe seg. Men avkriminalisering og legalisering er to ganske forskjellige ting. Ja. Og med avkriminalisering så fikser vi en del problemer. Vi fjerner stigma for folk som bruker rus. Man gjør det lettere å oppsøke helsehjelp. Det har etter hvert ganske mange stortingspartier blitt for, fordi at vi har snakket om dette. Men den andre delen av det, det som jeg har snakket om i kveld, legalisering og regulering, det trenger vi fordi at vi ser de store fatale konsekvensene av at det er det svarte markedet som har monopol på salg og distribusjon. Og konsekvenser, sant? Det er kartellkriger i Mexico. Til å legalisere det. Ja, det er helt klart vi gjør. Ja. Ja, altså, når vi diskuterer ruspolitikk, så mener jeg det viktigste er på en måte det overordnede målet må være at færrest mulig blir avhengige, og at færrest mulig dør av overdose. Ingen av de landene som tillater hasj eller andre narkotiske problemer har klart å løse problemene med folk som er avhengige, som sliter eller som dør av overdose. I veldig mange av disse landene, og ikke minst i delstaten i USA, for eksempel Colorado, så er det fortsatt store problemer. Og jeg ser ingen grunn som ligger på bordet som er god nok til at vi bør legalisere hasj. Så forstår jeg selvfølgelig at det sikkert hadde vært gøy å kunne ta seg en joint på fest lovlig. Men jeg mener at den moroa er ikke verdt det. Med tanke på alle de som ikke klarer å stoppe etter en gang, og som blir avhengige og går over til tyngre stoff. Jeg mener at den moroa er ikke verdt det. Selvfølgelig, det er ingen quick fix å legalisere narkotika. Og jeg sier ikke at samfunnet plutselig kommer til å ordne seg, og at alle som har et rusavhengighetsproblem, alle som har det kjipt i oppveksten, plutselig kommer til å få det dritbra. Men når vi vet de utrolig skadelige konsekvensene som dagens forbudspolitikk har, som for eksempel FN er helt enig i, så bør man se seg rundt på andre måter å gjøre dette på. Og det er ikke sånn at ting har gått ille i Colorado. Man ser at rusbruken går ned, man ser at alkoholbruken går ned, man ser at de får større skatteinntekter fra salg av cannabis over disk, som de igjen kan bruke på andre tiltak som hjelper folk som har et rusavhengighetsproblem. Og man kan godt mene at dette, det er selvfølgelig en debatt om hva sier forskningen inn, hva skjer i andre land, men for meg så er det også et prinsipielt og moralsk spørsmål om skal man virkelig straffe folk som har en sykdom? Og det er jo det dagens ruspolitikk nettopp har basert seg på, at folk som lider av avhengighet skal kastes i fengsel og ikke få hjelp på et sykehus. Og den retningen og tilnærmingen innenfor ruspolitikken, den er helt enig. Det er vi blitt ganske enige om her. Mm. Men du nevnte den økonomien, og det nevnte du også. Du sa at det kommer til å bli veldig dyrt hvis vi tillater flere måtte behandles. Men så er det også sånn at vi bruker veldig mye penger den dag i dag på å bekjempe import av hasj og bekjempe den svarte økonomien som finnes der i dag, samtidig som vi taper ganske mye penger i skatt. Tenker ikke du at økonomi er et dårlig argument for For å legalisere? Jo, altså... Nei, for å ikke legalisere. Ja, for å ikke legalisere, ja. Altså, det stemmer at vi ville fått litt skatteinntekter ved en legalisering, men det ville ikke vært i nærheten av å kompensere for alle de utgiftene som helsevesenet mest sannsynlig ville fått ved en legalisering. Se på alkohol, for eksempel. Det er kjempedyrt for samfunnet, fordi det følger masse kostnader innenfor helsevesenet med oppfølging av alle som er avhengige, eller alle som er inne på behandling etter at de har drukket litt for mye, eller som havner hos politiet. Så ja, litt skatteinntekter ville vi jo fått hvis vi legaliserte hasj og solgte det over disk, men det ville jo ikke vært i nærheten av å kompensere for de kostnadene som ville fulgt innenfor helsevesenet og politiet. Så å legalisere hasj ville jo mest sannsynlig vært et økonomisk tapsprosjekt. Vi ville fått skatteinntekter, men vi ville tapt det ved alle ressursene som helsevesenet ville trengt.
Det ville vært sant hvis man hadde sett en økning i rusbruken på de landene som har liberalisert ruspolitikken sin. Og all den tid man ikke har gjort det i noen av de landene som har gjort endringer i ruspolitikken, man har ikke sett en stor økning i folk som bruker cannabis. Man har ikke sett en stor økning i folk som bruker andre rusmidler. Og det ikke sånn at sykehusene våre kommer til å rennes ned av folk som tar overdose på cannabis. Ikke at det mulig i det hele tatt. Men det ikke sånn det vil fungere. Selv om du ser en liten økning i bruken, så det altså de i hovedsak, de som over 18, ikke de som under 18, som står for den andel som går opp. Og jeg vil gjerne tåle at det litt flere som bruker cannabis, hvis vi kan bli kvitt alle de andre dårlige konsekvensene av dagens ruspolitikk, som utenforskap, som at de ikke tør å oppsøke helsehjelp, som at man sluser folk inn i kriminelle nettverker. Og det en kostnad det mener vi må ta. Og ikke minst at det bra for folkehelsen hvis folk velger å bytte ut alkohol med cannabis. Ja, men da tenker jeg at vi tar en liten pause på kvarter. 10 minutter. Så kan man kjøpe seg noe å drikke i barn eller sånn, eller begynne å tenke på litt spørsmål til etterpå. Takk skal du ha.
Yes. Da er vi tilbake. Og da tenkte jeg at vi skulle kjøre av gårde med litt spørsmål fra salen. Og da er, ja, det er bra, det er mange spørsmål. Da er det Karen her bak med telefon, så det er bare holde opp handa, og så kan hun skrive ned ettersom dere. Yes, første spørsmål. Da skal jeg bare åpne notatene mine litt. Og sorry, før vi begynner, så har jeg bare en liten kommentar. Gjerne korte spørsmål, korte formuleringer, så korte drast, svar, og gjerne til en av debattantene. Det var tørsa på litt i sted, men jeg ønsker å gå litt tilbake til det. I Norge hadde vi for 100 år siden en ganske lik debatt under forbudstiden, og det endte med at vi legaliserte og regulerte alkohol. Under forbudstiden så visste man ikke om man fikk 21% etanol, som i dag mener at det er trygt nok til at 18-åringer bør kunne drikke, eller 90% metanol, som i dag er strengt ulovlig og livsfarlig. Da tenkte nordmenn, ja, vi bør avkriminalisere, regulere og legalisere det, ikke sant? Nøyaktig, hva er forskjellen på hva vi visste om alkohol i dag, hva vi visste om alkohol i 1927, og hva vi vet om cannabis i dag, som gjør at vi må kriminalisere og i hvert fall ikke legalisere cannabis i dag. Og det går til KrFU, eller? Det går til Simen. Ja. Takk for spørsmålet. Altså, det er vanskelig å på en måte påpeke akkurat hva som er forskjellen mellom hva vi visste om alkohol da, og hva vi visste om på en måte cannabis og rus nå, men jeg mener jo at akkurat det at vi kanskje ikke har all den kunnskapen da, om narkotika og narkotiske stoffer, så mener jeg at når vi ikke har nok kunnskap, ikke har det faktagrunnlaget som på en måte vi vet at det vil være trygt å legalisere, så mener jeg at vi ikke skal legalisere, fordi vi vet ikke alle konsekvensene som vi vil se i samfunnet og med mennesker, og med hvordan det påvirker hjernens utvikling, spesielt blant unge folk. Det er mye som på en måte er uklart, og derfor så mener jeg at det blir feil å legalisere når vi ikke på en måte vet 100% sikkert hva konsekvensene av en legalisering vil være. Da neste spørsmål. Ja. Jeg kommer fra Grønn Ungdom, så jeg har et klimaspørsmål, så klart. Men jeg bare lurer på, det her er vel egentlig et spørsmål til begge, men den som vil svare skal få svar. Og jeg lurer på, hva tenker dere om hasjindustrien, eller cannabisindustrien, er bærekraftig? For sånn som det er nå, produksjonen av 1 kilo hasj i USA, det legger igjen like mye CO2 i atmosfæren som en biltur 11 ganger frem og tilbake fra østkysten til vestkysten. Så hva tenker dere om legalisering og hvordan det skal gjøre klimadelen av hasjindustrien bedre? Hva vil du svare på det? Skal jeg begynne? Ja, det var et peak grønn ungdomsspørsmål. Men sikkert et godt etter seg vel. Nei, altså, jeg mener jo at først og fremst da, jeg mener jo ikke at hvis man legaliserer dette globalt, at det vil føre til en stor økning i bruken. Så jeg mener ikke at det vil føre til at man slipper ut masse mer CO2. Men hvis man for eksempel, det er jo drømmen da, tenk om vi får inn hasjproduksjon som en del av landbruksoppgjøret i Norge, og kan stille strenge klimakrav til produksjonen her i Norge. Det er en veldig søk diskusjon å ha. Men jeg tror kanskje det kan ha noe for seg. Og så, jeg kjenner ikke til akkurat hvor mye det slipper ut, men jeg tenker jo på at Det kan godt tenkes at noen land kan produsere dette på en mer klimavennlig måte enn andre. For eksempel er Norge veldig dårlig på å produsere tomater. De gir masse CO2-utslipp. Spania er god på det, de gir mindre CO2-utslipp. Kanskje man kan sørge for at latinamerikanske land eller asiatiske land tar seg av produksjonen. Problemet i dag er at det er kriminelle og terrornettverk som står bak det, og at det er en uetisk måte å distribuere narkotika på. Men hvis man har gode handelsavtaler med land som produserer dette, så kanskje vi kan produsere det på en mer klimavennlig måte. Ja, altså jeg har ikke noe veldig bedre, mye bedre svar på det. Altså, jeg er jo kjempeopptatt av klimapolitikk, men jeg tenker at når vi debatterer legalisering av cannabis, så er det kanskje andre hensyn som på en måte går før klima i akkurat denne debatten. Da. Så jeg har ikke noe bedre svar enn det, dessverre. Men igjen, det er bare å rekke opp en hand, så skal Karen der borte notere. Neste spørsmål. Ja, ja, jeg heter Eivind. Jeg ønsker å spørre litt om den mer kulturelle siden av cannabis. Og vi vet jo at cannabis er jo i mange kulturer, ikke minst i de afro-karibiske kulturene, en veldig viktig markør og en faktisk et viktig rituale også innenfor enkelte religioner. Hvordan tenker dere at dette eventuelt er dette et viktig argument inn i en norsk legaliseringsdebatt?
Og hvilke konsekvenser tenker dere at en legalisering, dette jo da det andre ledde I spørsmålet, vil ha for, kall det, motkulturelle miljøer som I dag bruker cannabis som et, et slags form for fuck you til storsamfunnet? Ja, du ville svare på det. Jeg tenker at, nei, det ikke et veldig viktig argument I Norge, men jeg mener at det et veldig viktig argument I USA. For at I USA så har straffenivået på forskjellige rusmidler vært ekstremt motivert utifra rase. Man har rett og slett suttet ned, nesten gjort det, og skilt mellom hva det svarte folk bruker, og hva det hvite folk bruker. For eksempel så straffene for crack cocaine I USA veldig mye høyere enn vanlig kokain, og det hovedsakelig svarte som bruker det. Samme marihuana, det latino-miljøet og de svarte som bruker det, uforholdsmessig høye straffer, og utvilsomt rasistisk motivert. Og så det siste del av spørsmålet, var det å si for motkulturen, det jo kunstnere og musikere som har gjort underverker på både LSD og cannabis. For eksempel Beatles og Shakespeare gjorde jo et par gode ting I sin levetid. Men det ikke et selvstendig argument for å legalisere, selv om jeg tror vi kunne fått noen kule kunststykker ut av det. Vil du ha kommentar på det? Nei, altså, jeg synes egentlig Sondre svarer godt her. Altså, vi hadde sikkert fått mye artig kunst ut av det, helt sikkert, men jeg tror likevel ikke det på en måte et tungt nok argument til å legalisere. Også kan det på en måte være kanskje viktigere når man debatterer det I USA enn her I Norge, som Sondre sier, og det jo på en måte, det jo rus- og narkotikapolitikken her I Norge som på en måte vi har noen flyttelse over, eller I hvert fall prøver å påvirke. Da. Ja, men mener du at all rus alltid negativt? Altså, det jo på en måte ikke det debatten handler om. Da. Det handler jo på en måte om hvordan vi skal regulere ting her I Norge. Og jeg mener jo, som jeg har sagt, argumentert for masse tidligere I debatten, at det blir feil å legalisere, både fordi fagmiljøer går mot det, politiet går mot det, og mye av den erfaringen vi har sett, eller erfaringen vi har fra andre land, viser at det løser ikke noen problemer. Da. Så kan vi debattere hvor mye problemer det skaper, men det løser I hvert fall ingenting. Okay. Tar vi neste spørsmål fra salen. Hei. Det et spørsmål til deg, Simen. Ja. Du sier på en måte at vi kan ikke legalisere disse tingene fordi at vi vet ikke 100% hva konsekvensene kan være. Men samtidig så det forskjellige måter å legalisere det og regulere det på. Da. For eksempel en måte å selge på butikken, og hvis det ikke fungerer så det apoteket, hvis ikke så må du til fastlegen din. Eller så kanskje til slutt så ender vi på en måte til fastlegen din, og så må du gå gjennom familiehistorikken og helsen din, og så kanskje du må ta noen kurs, da du har fortalt hva det hvordan du skal bruke det, noe sånn førekort eller noe sånt. Mm. Så bare på å legalisere det. Kan man alltid tilpasse reguleringen da, slik at, hva tenker du om det? At man kan alltid tilpasse hvordan man regulerer da, slik at det kan være liksom, tilpasse visse rusmidler. Ja, takk for godt spørsmål, og det er et godt poeng. Det jo på en måte masse måter å gjøre det på hvis man velger å legalisere, men mener fortsatt at det et feil skritt vi tar som samfunn hvis vi på en måte tillater enda et rusmiddel, og selv om vi ikke vet alle konsekvensene, så vet vi noen av konsekvensene, og det ikke bare positive, det mye negativt ved å legalisere det, og vi har sett det har skapt problemer I land og områder som har legalisert, så det på en måte, det mange måter det mulig å praktisk løse det på, hvis man først går inn for legalisering, og hvis det først skjer, det håper jeg jo ikke, så kommer jo KrF og KrF ut til å ta en veldig aktiv rolle I debatten for hvordan vi best kan organisere det da, men jeg håper jo at vi aldri kommer dit at vi må begynne å debattere hvordan man skal legalisere det, for jeg håper jo at det ikke blir legalisert som utgangspunkt. Tror du bruke kurs I cannabis kunne vært lurt å få plass? Ja, jeg tror det kunne vært lurt, og jeg tror at I dag så det mange som bruker rusmidler uten å vite hva det gjør med kroppen sin. Veldig mange har på en måte dårlige forutsetninger for å bruke rus. Man kan få skizofreni ved bruk av cannabis for eksempel, hvis man har anlegg for det. Og jeg tenker at hvis vi har et system der folk I større kan teste seg for hva de kan bruke, så ville det vært veldig bra. Men ikke minst at, som vi også har begynt å snakke om nå, at man bruker testkits I større grad. Når det masse folk som dukker opp på festivaler med rusmidler som de ikke aner hva inneholder, at man kan få testet hva disse stoffene inneholder. Og det også en måte å være med å regulere det på, sant? At man har både kontroll på tilbudssiden om hva stoffene inneholder, men at man også kan hjelpe folk I å unngå å putte det farligste av det farligste I kroppen sin. Og da kan man for eksempel gå til fastlegen og finne ut hva det jeg tåler, hva det ikke tåler, og hva det I disse stoffene jeg putter I kroppen min. Du nevner jo farlige konsekvenser og dårlige konsekvenser I hvert fall. Kan du bare konkret nevne noen, hvis det noen som litt usikker? Altså, det varierer jo veldig fra rusmiddel til rusmiddel, da.
Men en generell trend vi ser er at det blir jo farligere og farligere på en måte, og stadig flere rusmidler blir jo sterkere og sterkere. Altså jevnlig bruk av mange rusmidler vil jo føre til på en måte økt fare for å få psykose, utvikle bipolar lidelse, depresjon, angst og svekket kognitive funksjoner. Generelt er jo noen av konsekvensene ved for eksempel jevnlig bruk av cannabis har mange studier tydet på. Og så er det andre rusmidler som kan være enda mer farlige, men på en måte, jeg er jo ikke noe ekspert på akkurat konsekvensene, men ja. Det er jo, forskning sier det. Det er psykose, er en mulig bivirkning for cannabis. Er du ikke bekymret? Ja, og det har jeg ikke benektet i det hele tatt. Jeg er ikke opptatt av å snakke opp de positive konsekvensene av rusbruk, for jeg mener det er helt irrelevant for denne debatten. Men det alle er helt blinde for, er konsekvensene av for eksempel alkoholbruk i samfunnet. Det er ingenting som ødelegger flere hjem enn det alkoholkonsum gjør. Dødsfall, folk som slår sine nærme, folk som mishandler barna sine, er konsekvenser også av alkoholkonsum. Og så er det riktig at rusmidlene som er på markedet har blitt veldig mye sterkere de siste årene. Og hadde det bare fantes en måte vi kunne regulert dette på, så var det et problem vi kunne tatt på alvor, sant? Og sagt at greit, det som selges på butikken skal ha maks styrke sånn og sånn, sånn at folk vet hva de putter i kroppen sin. Jeg liker å vite at min øl har maks 4,7% alkohol. Jeg er for sterk i butikken, men at det kunne vært høyere også. Men jeg vet i hvert fall hva jeg putter i kroppen min. Og det aner man ikke med dagens ruspolitikk. Man kan importere alt mulig, og så vet man ikke om det er en overdosefare når man tar det eller ikke. Takk. Da går vi videre til neste spørsmål. Ja. Bak her, hei sånn. Jeg beit meg merke til at dere begge to nyter en deilig kald leskende halvliter med rusmidler. Vi snakker om rusmidler her. Og jeg lurer litt på hva som er logikken bak det at rus fra alkohol er mye bedre i anførselstegn og mer akseptert enn rus fra andre ting som MDMA, LSD, psilocybin, DMT, cannabis og så videre. Så hvorfor, særlig du da, Simen, mener du at noe rus er bedre enn annen? Ja. Takk. Jo, takk for godt spørsmål. Altså, til det første, altså hvorfor på en måte alkohol? Altså, jeg er jo enig i det at alkohol kan være farligere enn noen av de rusmidlene som ikke er legalisert i dag. Altså, det er jo på en måte fakta, det er helt enig i det, og vi KrF tar jo stadig ord for å stramme inn på alkoholpolitikken også, så det skal ikke stå på det på en måte. KrF, partiet vil ha, for deg som ikke vil ha det gøy i det hele tatt. Ja, ok, takk. Men jeg mener jo på en måte at vi vil ha minst mulig rusmidler i samfunnet vårt, og det inkluderer jo også at vi vil stramme inn på alkohol. Vi vil selvfølgelig ikke forby alkohol, men vi strammer inn på skjenketider, for eksempel. Så er du jo åpen for å legalisere cannabis av den grunn at det kan være gøy, eller? Nei, ikke fordi det er gøy. Fordi jeg bryr meg om de menneskene som har bøtt med livet sitt, og de enorme skadekonsekvensene. Men jeg er jo enig i at det er veldig kulturelt betinget. Alkohol er ok, fordi det har vi drevet med i Norge og i Vesten. Og derfor så sier man at folk kan egentlig drikke så mye de vil uten å kaste seg i fengsel. Men jeg synes jo man skal kopiere suksessen man har hatt med alkoholpolitikken i Norge. Hvor 97% av salget foregår på det regulerte markedet, hvor vi har god kontroll på hva som er alkohol vår. Og vi har ganske lave tall på for eksempel alkoholmisbruk i Norge. Så jeg synes vi skal kopiere suksessen som det har vært med norsk alkoholpolitikk, og overføre den til norsk narkotikapolitikk, sånn at vi kan få et litt tryggere liv da, for de som bruker rus i dag. Takk. Neste mann. Hallo. Ja, hei. Til Simen. Der ja, hei. Hei. Jeg la merke til at du under første delen av debatten her var veldig nøye med å påpeke at hasj var et narkotisk middel. Også narkotiske midler skal vi forby. Er ikke det litt arbitrært skille mellom hva som er narkotisk middel og hva som bare er et hvilket som helst annet rusmiddel vi nyter, typ alkohol, nikotin, ja. Jo, altså absolutt veldig godt poeng. Jo, det er på en måte et skille mellom det. Jeg har hørt flere eksperter som sier at hvis alkohol hadde kommet som et på en måte, nytt rusmiddel i dag, og som ikke hadde vært tillatt i samfunnet fra før, så ville jo mest sannsynlig ikke det blitt tillatt heller. Så jeg mener jo heller ikke det er et argument at fordi vi har noe som er tillatt, som kanskje er verre enn andre midler, så skal vi derfor tillate de andre midlene. Jeg mener vi må se på hva vil være konsekvensen hvis vi tillater disse andre midlene som er ulovlige, og da mener jeg at det i hovedsak, og forskningen støtter oss til, at i hovedsak vil være negative konsekvenser, selv om det sikkert vil hjelpe noen få.
vil ha en kommentar? Ja, altså det som narkotika er det som står på narkotikalisten. Det på en måte definisjonen på narkotika. Den kjempearbitrær. Den har ingenting med skadekonsekvenser å gjøre, skadekonsekvenser for deg selv, for samfunnet. For eksempel så fører jo tobakk til omtrent 11 millioner dødsfall hvert eneste år på global basis, mens cannabis står for mest sannsynlig null dødsfall hvert eneste år. Så hva som et narkotisk stoff og hva som ikke narkotisk stoff, har jo ingenting med egentlig forskning og kunnskap å gjøre. Det handler om hva man putter på den såkalte narkotikalisten. Har jeg kommet litt opp. Jeg har lest en artikkel om at veldig mange bilulykker foresøkes av cannabis, så det en del dødsfall der. Men ja, neste spørsmål. Ja, spørsmål til begge. Hvor skal grensa gå for påvirkning? Per i dag så er det jo ikke lov til å være overstadig beruset i offentligheten. Men hvis det blir lovlig med marihuana, skal det være lov å ta en joint i Høyskoleparken? Eller hvis det er andre rusmidler, skal det være lov å trippe rundt i skogen på Fleinsopp? For eksempel. Ja, så why not? Unge Venstre har jo lenge kjempet en kamp for pils i park. Kanskje det neste blir weed i park. Jeg ser ikke noen grunn til at man skal forby å gjøre det på spesifikke steder. Åpenbart for de begrensningene man allerede har i dag, på for eksempel røyking på holdeplasser, røyking utenfor sykehus, bør jo heller ikke være lov. Og så tror jeg folk later litt som at hvis man åpner opp for å liberalisere ruspolitikken, så kommer plutselig mange folk til å dukke opp på jobb når de kjempehøy og når de stein. Det tror jeg en ganske sånn feil historie å fortelle. Jeg tror folk på like linje med måten man har tillatt alkohol i dag, klarer å la være å drikke på jobben. Jeg tror folk kan få lov til å sitte i en park og for eksempel ta seg en joint uten at det har veldig store problemer. Mm. Vil du ha kommentar på det, eller skal vi... Nei, vi kan gå videre. Altså, jeg er jo mot å legalisere, så... Ja, altså, det ikke sånn. Ja, da har jeg et spørsmål til. Vi har jo snakket litt om det med avhengighet. Og det er jo et stort problem i dag når det ikke er legalisert. Og det vil jo mest sannsynlig fortsette som et problem hvis det blir legalisert, og det gjelder jo mange rusmidler. Cannabis er jo ikke det mest avhengighetsskapende, men jeg lurer om dere har noe forslag til forebygging for å få mindre avhengighet, uavhengig om det blir legalisert eller ikke. Ja, ja, det er et godt spørsmål. Det jeg snakket om litt i sted, sant? Det var dette med om du opplever traumer i barndommen, handler, altså, predikerer sannsynligheten for at du kan bli avhengig av for eksempel heroin. Og et veldig åpenbart og kjedelig svar er jo at vi må sørge for å ha gode oppvekstvilkår for alle barn. Vi må ha trygt barnevern, vi må sørge for at alle inkluderes på skole, at alle har en jobb å gå til. Det er det viktigste vi kan gjøre for forebygging av rusavhengighet. Men så har man en del andre ting som skjer etter man på en måte har kommet inn i rusavhengigheten. Og noe av det vi har innført i Norge som skal hjelpe folk ut av avhengighet er for eksempel LAR. Som gjør at folk som er avhengige av heroin kan komme til legen sin og få utskrevet Subutex og metadon, som skal hjelpe de av heroinavhengighet igjen. Det er et bra tiltak som for øvrig KrF stemte imot, som hjelper folk ut fra heroinavhengighet. For eksempel på alkohol. De fleste som er alkoholavhengige i Norge, de går på noe som heter Antabus. Der tar du en pille som gjør at du kaster opp hvis du drikker alkohol. Og der har man sånn et veldig rart skille mellom at enten så skal du være helt alkoholfri, eller så skal du være alkoholiker. Og jeg ønsker meg en ruspolitikk og en rusomsorg i Norge som i større grad fokuserer på hvordan kan vi få folk til å drikke litt mindre. Ikke at du må være helt avholds eller alkoholiker. Hvordan kan vi sørge for å hjelpe de tyngste misbrukerne til å bruke litt mindre? For i dag så har alternativet i alt for stor grad vært enten så er du kjemperusavhengig og har masse problemer, eller så bruker ikke du rusmidler i det hele tatt. Og jeg vil ha et rusomsorgssystem som i større grad baserer seg på hvordan kan vi få ned rusbruken blant de som sliter virkelig. Der har vi egentlig et lang vei å gå, for nå er det enten eller. Ja, for dere i KrF, dere sier at det viktigste fokuset, det, begge deler er viktig, men det viktigste fokuset er å forebygge at folk starter opp med rus og cannabis. Ja, det er en del av det, men også først, vi vet jo at på en måte, selv om det er forbudt i dag, så er det jo folk som bruker narkotiske stoffer, og da mener jeg at vi trenger et kompetanseløft innenfor helsevesenet, men også innenfor politiet, sånn at de skjønner at den rette løsningen på det her, det er ikke å kaste noen i fengsel, men det er å heller tilbyde hjelp. Og vi vil som sagt flytte hele dette politiske området fra justis over til helse, fordi det er der man får best hjelp til forebygging og andre ting, i stedet for at man straffes og kastes i fengsel.
Yes, da har vi et spørsmål til Fesalen. Hei, jeg lurer på, med tanke på at det enda er heimbrent alkohol og egenlagd sider og øl, hvordan dere kan garantere at det ikke vil være salg av narkotika på svarte markedet når dere legaliserer det? Det kan vi ikke garantere. Men i dag så foregår 97% av alkoholsalget i regulerte former. Men du har fortsatt et problem med heimbrent, med sprittaxier, spesielt i de store byene, hvor man ikke vet hva man får når man kjøper det. Så det problemet vil alltid være der. Og det vil alltid være et svart og uregulert marked for alle typer tjenester. Det konsekvensen av at vi kan kjøpe og selge ting fritt i en markedsøkonomi. At noen steder så vil du ha et svart marked. Men så spørsmålet, er det best at 100% av salget foregår på det uregulerte markedet, eller skal vi prøve å få det litt ned? Og så er det riktig at i de landene hvor man har legalisert cannabis, så har man ikke klart å ta vekk hele det svarte markedet. Men man er med på å strupe inntekter. Man flytter stadig større deler av salget fra det svarte markedet inn i ordnede former. Og man vil nok aldri klare å få 100% av cannabis-salget inn i ordnede former, men jeg synes det er bedre at 50% foregår på det svarte markedet enn at 100% foregår der. Ja, altså veldig godt spørsmål, og det er jo på en måte det er jo, som jeg også er, har jo vært et poeng jeg har pekt på tidligere i debatten, altså hva erfaringen har vist fra land som har legalisert, at som dere har rett i at selvfølgelig når man legaliserer så vil jo en større prosentandel av salget vil jo selvfølgelig flytte seg fra det ulovlige markedet over i det lovlige markedet, men poenget er jo ikke bare prosentandel av salget, det er jo hvor mye av det faktisk, altså antall på en måte salg da, og det totale salget av narkotiske midler går jo opp når vi legaliserer, og da, selv om prosentandelen av salg går ned blant ulovlige, så stiger det ofte i antall. Det har man sett for eksempel i Uruguay. Jeg har veldig svar på Uruguay. Det er bare at det er feil. Det er fortsatt mulig å skrive på tallista. Vi rekker et spørsmål eller to til, hvis det var noe nå. Ellers kan dere tenke litt. Det er en ting som ofte kommer med legalisering, som man for eksempel har sett i Nederland, er cannabis-turisme. Hva tenker dere om det? Hva er du positiv til? Jeg tror ikke det er noe å være positiv eller negativ til, men altså, Norge trenger økt turisme. Vi skal jo leve av noe etter oljen. Kanskje det kan være cannabis-turisme som er den nye oljen? Nei, men altså, det tror jeg egentlig ikke er et veldig seriøst problem. Jeg tror ikke at hvis vi får det inn i ordnede form her, så kommer det til å gå masse turister rundt på gaten som er helt stein og ubrukelig. Det tror jeg ikke kommer til å skje. Men jeg vil i hvert fall at dersom de kommer her og skal røyke cannabis, så vil jeg at det skal skje at de skal kjøpe det i en butikk rett utenfor, som er inntekter til den norske stat, i stedet for at de skal kjøpe fra en random og shady dealer på gaten. Svensken kommer til å kjøpe litt hasj i stedet for å bare videre og handle kjøtt. Hva tenker du om hasjturisme? Ja. Altså, jeg er jo enig at vi trenger noe å leve av etter olja, og at vi gjerne skal ha økt turisme, men jeg vet ikke helt om dette er på en måte måten å gjøre det på. Men altså, ja, hvis vi først legaliserer det, så må vi jo bare utnytte det og prøve å få økonomisk inntekt på det. Men jeg håper jo at vi ikke går inn for å legalisere det, og at det her aldri blir noe aktuelle problemstilling. Hva tenker du om det signalet man sender til resten av Europa? Ja, så for å gå litt fra spøk til alvor, så er det jo på en måte, jeg synes jo det er jo et litt skummelt signal man sender. Fordi når vi vet at Norge har en litt sånn unik rolle i verden, altså andre land følger ofte etter det vi gjør på veldig mange felt, og hvis vi går inn for å legalisere cannabis eller andre rusmidler som også som dere vil, så sender vi jo et veldig signal om at på en måte Norge mener at dette er trygt og at bruk er greit, og vi sier som storsamfunnet at dette er lov, og i veldig mange saker, jeg mener at Norge gjør veldig mye riktig politisk, og jeg er glad for at mange land følger etter oss, så derfor må vi tenke veldig nøye gjennom det signalet vi sender ut til resten av verden hvis vi går inn for å legalisere, og jeg mener jo at det er et negativt signal å sende at vi har for økt bruk av narkotiske stoffer. Og apropos turisme, så skal vi neste uke ha en debatt om bærekraftig turisme. Og det blir en torsdag. Jeg kommer gjerne da også og snakker om... Ja, men hvis det ikke var noe med da, ingen spørsmål, ingen siste spørsmål, da runder vi vel bare av. Da vil jeg bare si takk til alle som kom. Takk til dere som stiller spørsmål. Så er det en liste her om folk.
må takke. Yes. Og så på lørdag så har vi lørdagsmøte om cyberkrig. Det blir veldig spennende, lørdagsmøte. Og så vil jeg takke markedsføringsgjengen, fotogjengen, videokomiteen, forsterkerkomiteen, kafé- og serveringsgjengen. Og en gang til, takk til våre innledere. Gi dem en applaus. Vi ses på lørdag.